Vi har snakket litt generelt om gode prinsipper i åpningen, men nå skal vi høre på noen konkrete gode råd hva man skal gjøre i åpningen. Ja, vi skal fokusere på sentrum og utvikling. Det kommer vi til å repetere i det uendelige. Det gjelder på alle nivåer, på Magnus Carlsen-nivå, på nybegynnernivå. Her har vi en stilling der svart har gjort alt veldig bra. Han har utviklet begge hestene, han har fått noen bønder som peker på midten, han har en løper som peker på midten, han står klart til å lukke langt, og så klart til å ta enda mer kontroll i sentrum. Men hva har hvit gjort? Han har stormet på med en H-bone, han har stormet på med en A-bone, den er så fint, den har kommet ut. Og antagelig har han rotet rundt med tårnet sitt, for det er så morsomt å komme ut med tårnet, for det går så i sånne fine linjer, det er veldig vanlig. Alt er gærent, bortsett fra utviklingen av hesten. Da. Det var bra. Ikke gå med tårn, med brikke på kanten, særlig ikke disse randbønnene som det heter. Fokusere på å få tingene til å peke mot sentrum. Det var det første. Ikke noe, det er sånn ikke-råd dette her. Ikke flytte H-bønner og A-bønner. Her har vi et nytt eksempel. Hvit har startet med å gå frem med H-bonden hit. Svart har gått hit. Og så kommer vi ut på tårnet, for det er så morsomt å gå ut med tårnet. Det er så lett. Men det er dumt, fordi løperen kan slå det tårnet. Så det er også en veldig konkret grunn. Ikke noe tull bort på kanten. Og så er det et tips som går ut på at du må se an hva motstanderen gjør. Alt er relativt. Hvis motstanderen, du må se han, du kan ikke bare være opptatt, ok, du skal få ut brikkene. Oi, det står en bonde midt i slag. Da kan man ikke følge sånne prinsipper når sånt skjer. Da må du forholde deg til at han gikk faktisk dit, så må du slå den bonden. Så kan han slå tilbake. Så kan du vinne tid. Må jo true damen, så da må flytte igjen. Dette heter skandinavisk. Dette er en kjent åpning. Det går an å spille. Magnus Carlsen spilte sånn i OL i Tromsø mot Fabiano Caruana, nummer to i verden, og vant med svart. Da gikk han dit. Om jeg ikke husker feil. Er det skandinavisk åpning? Ja, det heter faktisk skandinavisk. Er mange fra Norge spiller det? Hvorfor er det skandinavisk? Man har noe som heter, nå har norske åpninger også, norsk varianten i spansk. Magnus Carlsen ble spurt om det. Man har en norsk åpning. Ja, man har det. Man har to. Den ene er elendig, og den andre er tvilsom, svarer Magnus. Den morsomste åpning at alle ler av fransk åpning. Alle som er ikke sjakkspillere som hører det, bare begynner å ligge. Ja, så fransk åpning. Dette er fransk. Fordi at det ikke skal bli så pinlig, fordi fransk åpning har vist noe med dameunderbukser å gjøre, så vidt jeg har skjønt. Nå har jeg aldri sett en fransk åpning, det må jeg innrømme, men i hvert fall ikke inn igjen. Men det er et eller annet med den dametruse som gjør at folk ler. Men hvis strengt tatt, så sier man at når svart gjør en åpning, så heter det fransk, så heter det forsvar da. Fransk forsvar er liksom strengt tatt svart forsvarer seg, hvitt gjør første rekke og er på offensiven. Skal vi se hvilke flere tips vi har her med da. Det tipset er at man ikke, altså vi ser først svart gjør et utvik. Det her peker ikke mot sentrum. Dette her er mer vanlig å gå til, egentlig er det et dårlig trekk, for jeg ser at det står en bonde midt i slag faktisk. Men det er ikke så farlig. Vi skal illustrere et poeng, og det er at hvit gjør samme trekk med løperen to ganger, og det er fy-fy. Hvis man gjør det, så kommer man snart etter utvikling. Tid er, om ikke penger, så er det i hvert fall verdifullt i sjakk, hvis man roter for mye rundt. Man må få ut alle brikkene før man kan begynne å flytte samme brikke for mange ganger. Her flyttet han hesten også, og da henger det, tror han kanskje han skal angripe der, men allerede så er det taktiske motiver som heter, konkrete motiver som gjør at dette er dumt. Men ikke flytt samme brikke for mange ganger i åpningen. Fullfør utviklingen, og dermed kan du begynne å flytte samme brikke flere ganger eller legge en plan. Noe annet som er fy-fy, det er å gå ut med damen veldig tidlig. Det som er grunnen til at det er fy-fy, at når den blir truet, så må du flytte den på nytt.
Her utvikler svart seg, åpner for løperen og truer damen. Damen flytter på nytt et eller annet sted, og vi kommer etter utvikling. Så damen holder seg hjemme, først ut med løpere, nei, med helst hestene, for de skal nesten alltid på dette naturlige feltet som peker mot sentrum. Så putt dem der du vet de skal stå, og så løperne, og så gjerne rokade, så får man se hvor damen skal stå etter hvert. Den kommer ofte med til sin rett i sluttspill og midtspill. Det gjelder også for tårnene. Damene er ingen nærkamper, ikke. Jeg bare lurer på om denne stillingen. Kan jeg ikke bare slå på D4? Det ser ut som en bonde hengende. Ja, man må ikke være for naiv i sjakk. Det ser ut som den står henger. Men hvit har lagt en liten felle. Jeg vil at man skal være materialistisk generelt. Hvis det står brikker i slag, så ta nå de brikkene i stedet for å være opptatt av sentrumutvikling. Det er greit. Men vær litt forsiktig. Akkurat her så har hvit lagt en liten felle. For når svart slo den damen, slo den bonden som tilsynelatende ikke var dekket, så kan hvit si sjakk her sånn. Han truer kongen. Og det må gjøres noe med. Han kan for eksempel gå imellom. Men det åpnet seg en linje for damen, og hvit kan slå damen. Det var en felle. Så vær litt forsiktig når motstanderen setter brikken i slag. Men ofte så kan man bare forsyne seg med de brikkene som står i slag. Ta dem. Vær materialistisk. Så, men hvis jeg spiller mot deg, og jeg ønsker remi, og bare begynner å kopiere dine trekk, klarer jeg å spille remi mot deg? Nei, det vil du ikke klare. Det skjedde faktisk en gang. Capablanca, José Raúl Capablanca fra Cuba, verdensmester fra 1921 til 1928. Han spilte en simultanoppvisning, han spilte mange mot en gang. Det var en som forsøkte seg nettopp det. Capablanca var hvit, partiet gikk. Han følte ikke etter der. Her begynte han å følge etter. Nå skal han liksom herme da, se om det kan bli remi. Han gjør akkurat det samme. Dette er en full spillbar åpning, fischspringerspill heter det. Alle springerne går ut, hestene springere. Men når han begynner å forfølge sånn, da begynner det å bli dumt. Svart kan gjøre det samme. Tar en løpestore slag, svart må ta en løpestore slag. Han forfølger etter. Hvis han fortsetter å forfølge etter her, slik. Dette skjedde faktisk, men det er bare det at her kunne ikke svart lenger forfølge hvit, fordi at den svarte kongen står i sjakk. Da må han flytte på kongen. Da må han flytte på kongen, og dermed så ble han faktisk matt. Det er ikke sånn at nå er det svart sin tur til å sette sjakkmatt. Sjakkmatt er end of game, selv om det er bare ett trekk før motstanderen. Så det nytter ikke å drive og følge motstanderen og prøve å repetere og tro at man klarer remi. Det går bare ikke. Ok, kort oppsummering så langt. Bruk sitt egen hud i sjakk. Nettopp.